Hei, i dag så skal vi lage torsk med chorizo-salsa og en blomkålpuré. Dette er en av mine favoritter, og jeg vet også at det er veldig mange av leserne mine som setter pris på denne retten her. Jeg lager den med litt torskeloin, som jeg i dag skal bake i ovnen. Så skal jeg lage en chorizo-salsa av chorizo, litt pinjekjerner, litt sortøka tomat, chili, litt sjalottløk og litt sitron. Får en veldig sånn fin og god smak som klær torsken veldig godt. Og så skal jeg lage en blomkålpuré som er litt poteter i og litt hvitløk. Som passer veldig godt til de her smakene her. Og så skal vi også ha litt aspargesbønner til. Jeg begynner med å salte torsken. Og jeg skal ha på ganske rikelig med flaksalt. Som skal få lov til å trekke inn til 15 minutter og som deretter skal skylles av. Og denne saltingen her, det gjør at torsken blir fastere i fisken og blir lettere å håndtere etterpå. Så jeg bare strør på, egentlig ganske godt med salt. Da skal torsken få lov til å stå i trekk i ca. 15 minutter. Har du ikke så god tid, så kan du la den stå i 5-10 minutter også. Det går greit. Mens fisken står og trekker, så tar jeg og begynner med blomkålpuréen. Og jeg bruker her til en sånn ganske vanlig porsjon en stor blomkål og tre litt store poteter. Og så skal jeg også ha litt hvitløk i, som setter en veldig god smak på det hele. Så da begynner jeg med å skjære opp blomkål. Og da fjerner jeg det grønne. Jeg beholder stilken på, fordi at den er det masse god smak og næring. Og så deler jeg bare blomkålen opp i jevnstore biter. Og det er så litt viktig her at det her skal jo bli en mos, og når du koker flere ting sammen, at det er omtrent like store biter, sånn at det blir ferdig samtidig. Jeg tar blomkålen i litt større biter enn jeg tar potetene, for potetene bruker litt lengre tid på å koke enn det en blomkål gjør. Og da skjærer jeg potetene i litt mindre biter enn blomkålen, og så har jeg det oppi gryta sammen med blomkålen. Det er også godt med litt hvitløk i blomkålmosen, og jeg foretrekker å ha litt smak på, så jeg tilsetter to litt store fedd, men du kan selvfølgelig redusere eller øke på mengden hvis du vil. Et lite triks for å få fjernet skallet enkelt, det er å skjære av den ytterste lille stilken, eller hva man skal si. Så tar man bare og presser ned sånn, og da lar skallet seg enkelt fjerne etterpå. Så tar jeg bare også hakke hvitløken litt sånn grovt. Så har jeg altså den oppi sammen med blomkålen og poteten. Og nå skal dette koke. Tilsett litt vann, sånn at det så vidt dekker over grønnsakene. Og det er ikke nødvendig å tilsette noe salt enda. Det gjør vi etterpå når vi smaker til mosen. Hvis du tilsetter salt nå, så kan du risikere å få en veldig seig mos, og det vil du ikke ha. Så nå skal den koke til grønnsakene mør under lokk. Hvor lang tid det tar vil være litt avhengig av hvor store biter og sånn du har. Men jeg tenker sånn, mellom 15 og 20 minutter så vil grønnsakene her være mør og fin. Nå har torsken hvilt i ca. 15 minutter med salt på, så nå skal jeg skylle saltet. Så da tar jeg bare og lar den bare skylles lett under litt rennende vann. Og så tar jeg bare og tørker lett av fisken. Og så skal fisken legges i et smurt ildfast fat, så da tar jeg bare og har litt olivenolje på her, eller rapsolje, eller hva du foretrekker. Og bare legger den her. Og så krydrer jeg bare lett med litt mer salt. Nå har jeg skylt av mesteparten av saltet som jeg hadde på i sted. Og så skal jeg også ha på litt pepper. Sånn, nå skal fisken inn i ovnen på 160 grader i ca. 15 minutter. Og jeg bruker vanlig over- og undervarme og steker den midt i ovnen. Da er jeg i gang med chorizo-salsaen. Jeg driver også å skjære opp chorizo-pølse. Jeg har juppet litt, og jeg har allerede skjært opp de øvrige ingrediensene. Det er lurt når du skal lage en sånn type
salsa som er her, at du har alt klart på forhånd før du setter i gang. Da begynner jeg med å riste pinjekjernen litt først, sånn at den blir ristet og får litt gylden farge. Ikke så mye at de blir brent, men at de på en måte så vidt svetter litt og får bitt litt farge på hver side. Og da er det viktig å røre litt i det, eller rist på panna, sånn at du får litt bevegelse i pinjekjernen. Da begynner pinjekjernen å bli ristet, og de har fått en fin litt sånn gyllen farge. Så da legger jeg dem bare til side. Sånn. Og da skal jeg sette i gang med resten av chorizo-salsaen. Jeg begynner med ca. 1 dl med olivenolje. Her bruker du ikke den aller beste oljen du har, men den som ikke er ekstra virgin. Nå er oljen fin og varm, og da setter jeg i gang med chorizo-salsaen. Og da har jeg kuttet opp chorizoen i små terninger her. Chorizo er jo en pølse som inneholder mye paprika, og det, når den kommer i kontakt med oljen og varmen her, så skiller det ut veldig gode krydder, som setter en veldig god smak på denne salsaen her. Og jeg liker at det er litt trøkk i salsaen, så jeg har valgt den sterkeste typen med chorizo, men her kan du velge en mildere type hvis du heller foretrekker det. Så da tilsetter jeg bare chorizoen oppi oljen. Og nå skal dette få lov til å stå og surre i 2-3 minutter. Og ser allerede nå at oljen har fått litt farge fra chorizoen. Sånn, nå har chorizoen stått og surret i oljen i noen minutter, og da tilsetter jeg de øvrige ingrediensene. Og der skal jeg ha litt sjalottløk. Jeg har 1 sjalottløk her som er finhakket, som jeg bare tilsetter oppi. Og så har jeg også 1 fedd med hvitløk, finhakket. Og så har jeg litt chili, rørt chili, som jeg også har finhakket. Jeg har tatt ca. 1/4 chili her, men her kan du jo tilsett alt dette hvor mye du foretrekker, og har du en veldig sterk pølse, så trenger du heller ikke så mye chili. Nå har chorizoen og røken, hvitløken og chilien stått og surret litt renne til, og da er det tid for å tilsette resten. Og da tilsetter jeg 2 stortrekka tomater, som jeg også har finhakket, og så tilsetter jeg pinjekjernene ristet i sted. Blender det hele godt sammen, og så skal jeg smake til med litt sitron. Og da tar jeg bare litt sitronsaft oppi, sånn. Og så er det viktigste av alt, det at man må smake seg frem til å finne en riktig balanse mellom de gode smakene. Den satt som en skull. Så da skal jeg bare tilsette litt hakka urter, og her kan du bruke det du har. I dag så har jeg gressløk her, det synes jeg er veldig godt til fisk. Men du kan også bruke for eksempel persille eller timian. Det er også godt til. Bare hakker jeg det litt sånn grovt og har over. Sånn. Da er salsaen klar. Ja, da har fisken stått i 15 minutter, og jeg ser at den begynner å flake seg fint der, så da tar jeg den ut av ovnen. Og da skal den bare dekkes med aluminiumsfolie og stå sånn og trekke igjen 2-3 minutter, så er det klart for servering. Da er blomkålen og potetene ferdigkokt, de trengte ca. 15 minutter, og da tømte jeg av vannet og satte på ovnen uten lokk i ca. 2-3 minutter, sånn at det fikk dampe av. Så nå er det helt tørt her. Og nå skal jeg tilsette litt smør og litt creme fraiche, og kjøre det med en stavmikser. Du kan selvfølgelig bruke melk eller rømme i stedet hvis du heller vil det. Så da tar jeg bare kjøre en mikser. Nå begynner konsistensen å bli bra, så da skal jeg ta smake det til med litt salt og litt pepper. Så jeg begynner med litt salt først, og litt pepper. Og vil du ha en helt hvit blomkålmos, så bruker du hvit pepper. Og kjører litt til. Og så er det viktig, som ellers når man lager mat, man må smake seg frem så man ser om det er riktig krydder. Da er mosen klar, så da er det bare å få ferdig de siste grønnsakene. Og jeg har valgt litt aspargesbønner i dag. Og jeg har kokt opp vann her. Bare litt vann i kasserollen. Og så skal jeg bare tilsette det her nå, sammen med litt smør.
Og så skal det få lov til å stå og kose seg et par minutter til aspargesbønnen er ferdig. Da er det klart for servering, og jeg skal legge opp maten. Så da begynner jeg først med litt blomkålpuré på midten. Det kan man gjøre akkurat som man vil, selvfølgelig. Og så legger jeg på fisken. Og så har vi på litt bønner. Og de har bare stått og trekt et par minutter, og så tømte jeg vannet, sånn at de har fremdeles mye sprøhet og friskhet i seg. Og så topper jeg det hele da, med den herlige salsaen. Pass også på å få med litt av den gode paprikasausen. Nå gjenstår det aller beste, og det er selvfølgelig å smake på maten, og det gleder jeg meg veldig til. Torsk er noe av det beste jeg vet, og når jeg får litt smak på det, så det er knapt noe som smaker bedre. Det smaker som en skulle det. Torsk er jo en veldig anvendelig fisk, og kan jo varieres i det uendelige. Denne her retten her kan for eksempel varieres ved at du bruker andre rotfrukter i mosen. Du kan bruke andre typer pølser eller bacon i salsaen. Og du kan selvfølgelig bruke andre typer grønnsaker enn det jeg har gjort her. Ta en titt på bloggen min, så får du mer tips om hvordan du kan ta torsken til nye høyder.